Jeg gikk og snakket med en venninne da, og så fant vi ut at vi måtte begynne å trene da. Vi var på mine gruppetimer, ja. Siden så har vi vært et team. Det er hun som får meg så sterk. Men Reidun er litt sånn, liker å prøve nye ting og ta nye utfordringer, og det også er litt viktig. Jeg ser jo på andre hva de gjør, og det synes jeg ser, å ja, nei, det må jeg prøve på. Tenke Pippi Langstrømpe, det har jeg ikke gjort før, så det klarer jeg vel, ikke sant? Det er vel egentlig det motto vi har. Ja. Styrketrening er jo alfa og omega, som gjør det at du blir sterkere i kroppen, og da er det ikke så lett å falle. Og du vil klare ting som du da klarte før, du vil fortsette å klare det. Tenk på en stolt, fin holdning nå når du går opp trappa med bæreposene dine. Og ned. Jeg kan jo egentlig ikke tenke meg noe uten trening, så det, nei. Ja, hvis du er livsglad og liker å leve, så er dette her viktig.